Velkommen til denne nye historien. Det var to små, ømme fugler som levde på et sted i veldig varmt takotakoland med lite vann, og en dag mens de pratet og klaget til hverandre over de vanskelige livsforholdene. En bris av en søt vind blåste på dem som kom fra landet til Emmy, så de to fuglene var fornøyd med denne brisen og tok et kvittre i den søte brisen. Og da brisen så de to vakre fuglene stå på en enkel gren av en ensom tre i området. Nesma ble overrasket over situasjonen deres og sa, «Å, to vakre fugler, hvor fantastiske er dere, hvordan aksepterer dere, med en slik vennlighet og ømhet, å leve i et øde land som dette?» Og kornene er nesten like søte som sukker, og hvis du tok rådet mitt, og jeg lovet deg at vi ville være der om veldig kort tid, hva ville du si? Fuglen, den smarteste av de to, reiste seg og svarte med den kloke spørveen blant dem svarte smart og raskt, og vindens bris, du reiser hver dag fra sted til sted, og flytter fra land til land, og det gjør at du ikke forstår betydningen av hjemlandet. Så takk for at du drar, vindens bris, for vi vil ikke bytte ut vårt land selv om været er hardt og maten er knapp. Fordelen med denne historien kan være å lære å sette pris på det man har og ikke alltid jakte etter noe bedre. Historien viser at selv om livsforholdene kan være vanskelige, kan man likevel finne lykke og tilfredshet i det man har. Og at å ha et hjemland og et sted å høre til kan være mer verdifullt enn materielle goder eller komfortable omgivelser. Det kan også oppmuntre til å være takknemlig for små gleder og øyeblikk, som brisen fra vinden, og ikke ta ting for gitt. Takk for at du så på. Vi håper du ikke glemmer å abonnere på kanalen vår og aktivere varsler.